gåsehud. Det er en fantastisk følelse, og jo eldre jeg har blitt, jo mer har jeg innsett hvor viktig denne følelsen er å få opplevd jevnlig for å gi mening til et liv. Og ettersom at jeg har blitt avhengig av denne følelsen, så tenkte jeg nå å prøve ut å lage en serie om nettopp alle gåsehudøyeblikkene man opplever i løpet av en måned, og prøve å samle de gjennom 4 kategorier, nemlig film, musikk, YouTube-videoer og mat. Og før vi starter, ta vel gjerne og legge igjen en like. Da kommer jeg til å få gåsehud innen 3, 2, 1. I'm on the way. Så Billie Eilish har jo kommet ut nå med et nytt album som heter Happier Than Ever. Og hun har også en låt som heter Happier Than Ever. Og den fremførte hun på Jimmy Fallon sammen med broren sin. Og ja, vi kan jo se noen sekunder av den. Og så digger jeg måten hun sparker beinet på og bare drar det helt ut. Helt sykt rått. Anbefaler virkelig å se den. Og jeg kommer til å linke til alle videoene jeg viser nå i beskrivelsen. De fleste som kjenner meg vet at jeg er ekstrem Justin Bieber-fan. Så ille er det ikke lenger, men jeg er fortsatt dritfan av musikken hans og måten han performer på. Spesielt i det siste, fordi det virker som at han putter hele sjela seg inn i fremførelsen. Og i august så hadde han en konsert som heter The Freedom Experience. Og det er flere av de låtene her som gir meg gåsehud. Jeg tror selv hvis du ikke er så fan av Justin, så tror jeg akkurat den konserten her at du vil synes er jævla fett, fordi han legger så mye inn i det, og du ser at han synger av hjertet og av sjelen og hele pakka. Så denne videoen er tics, den er jo ikke fra august, men jeg har sett på den mye i august, og får gåsehud så å si hver gang jeg ser den. Jeg fikk gåsehud nå igjen. Men uansett, det var 3 YouTube-videoer fra august som jeg fikk gåsehud av. Nå går vi videre til filmer. Første filmen ut er Prisoners, som er på Netflix. Den er fra 2013. Den handler om 2 familier som begge mistet døtrene sine midt på lyse dagen. Og man følger den reisen på å prøve å finne igjen disse døtrene. Og det var spesielt en scene i filmen som ga meg skikkelig gåsehud. Hvis du ikke er glad i spoilers, ta på pause og skip nå til dette tallet her. Men hvis det er ok for deg, det er egentlig ikke en spoiler, det er bare å vise noe fra filmen, men da kan du se videre. Tommy! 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 Where's my daughter? Where's my daughter? Grunnen til at man får gåsehud, det skjønner man jo litt når man ser filmen. Men jeg hadde også sett denne scenen på Instagram, og der står backstoryen om at det var ikke planlagt at Hugh Jackman, jeg klarer ikke å si det navnet, at han skulle slå vasken og knuse den. Så de andre skuespillerne ble jo helt sjokka. Regissøren visste ikke at han skulle gjøre det. Så det der var true acting, eller det var jo ekte redsel man så der. Ja, så det ga meg gåsehud. Neste film heter Inside av Bob Burnham, og det er egentlig som en svær YouTube-video med masse musikksketcher, og viser egentlig hele den prosessen av det å lage noe kreativt. Hvis du ikke har levd under en stein, så har du helt sikkert hørt den sangen her. CEO, entrepreneur, born in 1964, Jeffrey Bay. Eller den her. You say the ocean's rising like I give a shit. Ja, eller det her. Alle disse 3 var jo trender på TikTok, og jeg mener at Bob Burnham er et geni. Filmen er veldig spacet, men gi den en sjans, fordi det er, ja, jeg skal ikke hype det opp for mye, men jeg elsker den, og fikk veldig mye ut av den, og helt klart gåsehud opplevelse, spesielt mot slutten, når man begynner å se hva isolasjon gjør med det. Siste gåsehudfilm som jeg så i august
Det var Interstellar. Den her er virkelig på topplista av filmer jeg har sett. Og nå har jeg sett den 3 ganger, og jeg vil si på gang 2 og 3, det var da jeg fikk mest gåsehud, fordi jeg visste hva som skulle skje. Og det er spesielt en scene med litt gråting, hvor jeg får gåsehud. Og ja, ikke minst musikken er også med på å gi gåsehud, men hvis du ikke har sett denne filmen, så må du gjøre det etter at du har sett denne videoen. Uansett, det var 3 gåsehudfilmer, nå går vi over til mat. Matopplevelser som man får gåsehud av, det er sjukt digg. Og jeg starter med noe kanskje litt rart, men det er klemning, eller klenning. Det er lefse med sukker. Jeg kjøpte det for noen uker siden etter jobb, og jeg har alltid vært glad i lefser, men jeg smakte på den ferskeste klemningen, eller klenningen, eller hva det heter. Og jeg forelsket meg, fikk gåsehud. Det var sjukt digg, den var så fersk og nydelig. Så hvis du er fan av lefsegreier, så vil jeg sjekke ut den, fordi det er gåsehud-opplevelse. I august så var jeg også innom en restaurant som heter The Wanderlei, som ligger på Barcode, veldig fancy saker. Og der spiste jeg burger, som de er veldig kjent for. Og det kan jo ha noe med at jeg var en smule hang og var veldig sulten. Men den burgeren, det var gåsehud-opplevelse. Så er det i Oslo, så anbefales den virkelig. Nå går vi videre til siste, som er musikk. Etter 1 år forsinkelse, og ja, 3 uker som man nå har visst om det, så har Kanye West endelig kommet ut med Donda. Ja, ok, Moon. Den fikk jeg gåsehud av første gang jeg hørte den. Sjukt digg sang. Sang nummer 2 som jeg hørte mye på i august, som jeg fikk gåsehud av første gang jeg hørte, My Future av Billie Eilish. Det er visstnok en gammel sang fra i fjor, men jeg begynte å høre på den nå. Helt til slutt, Krokodilletårer av Cezinando. Det er også en sang som jeg får gåsehud av fortsatt av og til. Hvis du ikke har hørt den, så anbefaler jeg det. Jeg anbefaler egentlig hele albumet der, Et godt stup i grunnspann. Yes! Så det var deilig å kunne dele mine gåsehud-opplevelser. Jeg håper at du kan få de samme gåsehud-opplevelsene som jeg har også fått. Hvis ikke, så ta gjerne og kommenter dine gåsehud-opplevelser fra august, eller generelt. Ta gjerne og send vel linker. Jeg vil gjerne at det kommentarfeltet her bare skal bli et sånn lager for fine gåsehud-opplevelser som man kan sjekke ut. Men uansett, håper du likte videoen. Ta gjerne og legge inn en like. Det hjelper veldig med YouTube-algoritmen. Det setter jeg stor pris på. Og så snakkes vi tirsdager og fredager på YouTube med ny video. Ta abonner. Ha det bra.